Hjertelig velkommen, kjære internett, til Rolo to the Rescue. Dere trodde kanskje ikke vi kunne bli mer random enn det vi ble med Marvel Land. Men jo da, nå er det Rolo to the Rescue med alle vennene hans her. Masse, masse venner, det var Facebook med meg igjen. Rolo Friends and Rolo to the Rescue. Press start to play. Og det skal vi gjøre. Det skal vi gjøre. Så det er et puslespill, det regner Banjo-Kazooie. Det er... Oi. Er musikken veldig høy, eller er det bare meg? I så fall så... Ja, da roer han seg litt. Ja, ok, dette er Rolo. Rolo er the man, hvis det skulle være noe tvil om det. Det spillet er faktisk laget av Electronic Arts. Altså EA, før de ble liksom de store, onde, skumle gigantene de er nå. Så ble dette her laget av dem. Litt sånn annerledes spill fra EA, veldig koselig. Og ja, dette handler også om elefanten Rolo, som skal redde alle dyra fra de skumle, skumle dyrepark eier folka. Og der klarte vi første brett, tror jeg. Det spillet her er det lenge siden jeg har spilt, ass. Men jeg husker at jeg synes det var veldig bra når jeg var liten. Jeg koser meg med det. Kan du svømme? Nei, du kan ikke svømme. Ups. Men der var det sånn støvsuger. Den hadde jeg lyst på. Og der. Lufta. Der er mannen. Hallo, mannen. Oi. Der. Hvordan er det du gjør ting igjen? Du skal komme og bytte figur. Tror jeg. Ja, sånn. Yeah, nå er han. Malverpen. Eller beveren er det, kanskje. Beveren. Fordi han kan svømme, derfor er han en bever, antageligvis. Nei. Kom igjen, da. Der. Konge. Og nå tror jeg at... ja, nå er det sånn. Oi. Yeah! Det ser ut som han... det så litt ut som han måtte tisse. Ok. Der. Yes. Oi. Men kaninen må jo være. Fordi kaninen er... han kan hoppe drithøyt. Sånn her. Yeah! Banner Rabby! Det spillet her, ass. Det er koselig. Jeg synes det er veldig koselig. Det er liksom... det er ikke bra. Oi. Det er ikke... eller... kanskje det er bra? Jeg vet ikke. Kanskje det var bra det kom. Men det er i hvert fall litt hyggelig. Nå døde stakkars kaninen, da. Det var ikke hyggelig. Men, oh well. Dette her blir nok bare en episode. Men... men for et spill. Det er liksom... det er bare et eller annet charmerende med det. Antakeligvis alt er litt charmerende med det. Det er sånn... du er en liten elefant, og du har masse venner som er andre dyr. Og så går du inn i sopper for å finne hemmelige huler. Og så skal du bare redde dyra fra dyreparkfolk, som er slemme mennesker. Det er liksom mennesker her som legger de slemme i spill som handler om dyr. Det er litt sånn. Nei. Lyfta. Oi, alt daven. Det gikk bra. Det gikk kjempebra. Oi. Men akkurat sånn som Rødlands konge, så er det spillet her ganske hardcore. Det er ganske vanskelig. Faktisk. Man skulle ikke tro det, men det... altså, spill i gamle dager, jeg har sagt det før. Spill i gamle dager var... det var hardcore. Det var ikke noe... oi, var det ekstra liv? Det tror jeg. Ok. Hvis jeg nå klarer å lande på den... ok. Nei, det var ikke det jeg skulle. Hva skal jeg gjøre da? Jo, vent da. Jeg tror jeg vet det. Hvis jeg nå bytter til Mr. Rolo. Rolo boy. Mr. Rolo burger. Nei, kanskje... kanskje det toget har gått. Ja, ja. Greit nok. Jeg er tilbake her. I skogen igjen. Samme skogen. Jeg har slemme mann. Å, ekorn! Å, ekorn liker jeg. Jeg mener, husk at jeg liker han. Han er badass. Åh! Oi. Bam, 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 bam. Ja, det her er en glemt klassiker altså fra gamle dager. Rolo to the motherfucking... nei! Mistet jeg... nei! Det ville jeg ikke... ja, ja. Nå er i hvert fall en gjeng her. The Island of Misfit Mascots. Åh! Jeg vet ikke om Rolo er liksom en...
copyright infringement på Dumbo. Han har jo ganske store ører, han nå. Kanskje elefanten bare har det? Kanskje de bare har store ører? Er de? Ok, bytter vi til... Mr. Waterperson Man. Alright. Moving on. Vi ser om det skjer noe. Kan jeg? Nei. Jo, der ja. Hei! Å, han sovna. Nei, kan jeg ikke. Han sov. Han sovna. Muldvarpen. Ja, det gikk fint. Gjør det der også. Nei, men what? Kanskje ikke det spillet her var så bra. Nå mistet jeg jo alt. Bare fordi jeg ikke kom tilbake igjen. Åh. Åh. Det er jo da. Kanskje jeg må bare... Ja. Greit nok. Det er ikke fullt så bra som jeg husker, det er det ikke. Men det er jo litt koselig. Det er det. Rollo, liksom. Ok, nå er jeg ekornet, før han blir borte igjen. Se at han... Sjekk måten han går på, liksom bare... Strutten about. Oh, you did not, girl. Oh, you did not. He did not just tell you that you are strong in the pain moment. Ok, nei. Kan han... Nei, han kan ikke... Men jeg har ikke lyst til å miste den. Ekornet kan et eller annet. Jeg bare vet ikke helt hvordan han kan gjøre ting. Han burde liksom kunne klatre eller noe. Men jeg husker ikke. Jeg husker ikke hva som er greia. Ok. Det får være det samme. Å jo, du kan gjøre sånn. Det er fint. Det var sånn jeg kunne få de livet av i sted. Sikkert. For jeg måtte bare ha kaninen på huet. Ok, gutta. Vi er et sirkus. Vi trenger ikke sirkusfolkene, vi kan lage vårt eget. Wee! Sånn. Hvis jeg nå gjør sånn. Ah. Alle dukker samtidig, det er fint. Nå da. Sånn. Er vi kompiser nå? Nå må jeg bare passe på. Ingen skal bli skadet her nå. Yeah! Ekko! Han ekker noe, han kan et eller annet, jeg vet at han kan et eller annet. Men hvordan? Oi! Oi! Oi, oi, oi! Greit! Yeah! Super ting! Kan jeg komme tilbake nå, eller? Åh, spiser nøtter! Nei, litt søtt da. Det er litt søtt. Du-du-du-du-du. Kan jeg kanskje bare bytte tilbake til... Sånn. Yeah! Nå fikk jeg en bonusverden. Jeg vet ikke hva som er riktig. Var det kanskje den? Vi prøver den. Du-du-du-du. Jeg kunne ikke huske at musikken var fullt så pikselert. Nei, pikselert, sier jeg. Fullt så... øreskjærende. Som det den er. Jeg vet, husker den så ganske koselig, men... Det var kanskje fordi den kom fra en... Mega Drive, en litt dårlig høytaler TV. Men nå er det litt sånn litt high-pitched, og litt sånn... litt sånn veldig mye. Kom igjen da. Oi, jeg mener. Hvorfor lagde du en sånn kattepuss-lyd? Oi. Der ja. Nei! Nei! Må ikke gjøre sånn. Da må vi gå tilbake. Ok, nå da. Dette er vanskelig. Åh, herregud. Du kan gjerne hoppe litt, ikke fullt så høyt. Det er liksom... Oi, nei.
Jeg tror aldri jeg har møtt en annen person som har spilt Rollo to the Rescue, så hvis det noen i kommentarfeltet som har gjort det, så er det litt morsomt. Seriøst. Det vanskelig. Jeg kunne ikke huske at jeg spiller... Altså, alle spillene jeg spilte når jeg var liten var tydeligvis veldig brutale. Så nå som jeg har blitt gammel og dum, så klarer jeg ikke å gjøre ting lenger. Det er litt trist. Jeg var ganske hardcore når jeg var liten, tydeligvis. Nå da. Nå er... Oi! Yes. Det ga jo litt mer mening. Du skal bare... Senke de for Rollo! For Rollo! Rollo to the rescue! Jeg husker, så vidt jeg husker, den slutten på det spillet her, så ender det med at du møter mammaen din igjen. Du får mammaen din tilbake, Rollo får mammaen sin. Men han får også en beskjed, hvis ikke du har reddet absolutt alle dyra, i absolutt alle bretta, så får du en sånn her melding på slutten. He was never truly happy again. Det var veldig trist. Da jeg var liten så ble jeg litt lei meg, på grunn av det. Det var liksom bare kjempetrist. Så... Det spillet her kan jo liksom kødde med følelsene dine, ass. Det er ingen som skal tvile på. Så liker jeg at han... Arpussen, han er liksom... Han kunne jo vært en sånn stereotypisk arpuss. Som bare liker å hoppe rundt. Og være energisk og sånt. Men han leser en bok. Han liksom... Kanskje han egentlig er ganske intelligent. Kanskje Arpussen egentlig er kjempesmart. Og bare liker å lese. Kanskje han sitter og leser Game of Thrones. Og bare... Å nei, jeg hopper ikke noen dør. Seriøst, ass. Dette her er ikke noe gøy, altså. Nå har de bare tatt bort alle de plattformene. Og nå har jeg ikke harpussen. Vet du hva, da sier vi fuck det brettet der. Så går vi videre. Vi kommer ikke til å spille dette her så lenge, så vi bare går videre. Oi! Yeah! Wee! Hvordan er det rett i dag, internett? Det var ikke så mye å snakke om, skjønte jeg på da jeg spilte Rollo to the Rescue. Så jeg vil egentlig bare vise det frem, fordi det er så... Ja, sjeldent. Jeg vet ikke om det er sjeldent, men det er i hvert fall litt obskurt. Jeg, som sagt, så kjenner jeg ingen som har spilt det noen gang før. Men jeg har ganske gode minner fra det. Det blir mer gøy etter hvert når du bruker liksom... Når du bruker egenskapene til dyra for å løse puzzles og sånn, da er det gøy. Men det tar litt tid før du kommer dit, på en måte. Så... Jeg vet ikke, ass. Jeg nesten angrer litt på at jeg vil spille det her. Men det er jo litt, litt koselig. Kosespill. Nå er jeg støkk. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jo, der er ekornmannen. Oi. Den der, ass, er sånn lureblokk. Oi. Men jeg må ha nøkkelen. Der ble det. Nøkkelen. Yes. Vi ble støkk, men vi løste det. Fordi vi ikke ga opp. Life lesson. Ok. Det skal være noe til å klatre på faen her, altså. Følg meg rimelig sikker på det. Kom igjen, ekorn. Show me what you can do, liksom. Han må jo ha en eller annen power. Kan ikke det, da? Jeg husker jo ikke dette. Burde jeg gjort, men det gjør jeg ikke. Dette. Jo, der! Ok. Det var bare veldig lite intuitivt. Yeah! Se der, ja. Ok. Hvorfor kan ikke de bare gi han nøkkelen? Ikke Rollo må stå der og bare... Hey guys! I'm gonna need the key back! Ok, sånn. Det er et sånt spill som er sikkert sånn... Nå drikker jo ikke jeg. Men hvis du har en... hvis du drikker og har sånn hangover... Da er sikkert det spillet er veldig ordentlig. For du kan liksom
slappe av sånn akkurat passe mye. Og bare sit back og bare nyte Rolo to the Rescue. Unpolished Gem fra 1992. Hoppingen høres litt ut som en promp. Litt rann. Og der sier klokka om at vi ferdig, så kanskje vi bare skal gi oss. Det... Vi kommer jo ikke så langt, på en måte. Nå er ekornet borte også. Jeg skjønner ikke greia med at ekornet blir borte, altså. Det er jo støkk. Nei, det var ikke så bra som jeg husker, men det er bra av og til, altså. Når du kommer litt inn i det, hvis du faktisk lærer deg hvor langt du kan gå og sånn. Uten at de dyra bare plutselig blir borte, helt uten grunn. Så er det gøy. I hvert fall, jeg husker det som gøy. Kanskje ikke det holdt seg. Jeg tror vel kanskje ikke det holdt seg. Så jeg tror vi sier at dette spillet har ikke holdt seg. Men jeg har gode minner fra deg for det. Så Roller to the Rescue, takk for det du ga meg en gang. Dessverre så tror jeg ikke du kan gi meg så mye mer nå. Men jeg husker deg som koselig, i hvert fall. Takk for meg, og ha det bra! Subscribe!